Hey yo, Prosjekt Squad. I'm back. Back fra Alta-turen. Well, it took you 6 hours. Plus, jeg måtte kanskje ta litt båt til Hurtigruta rigget mitt til slutt. Men hei, nå jeg tilbake. Så nå det NM Cup. Alta mot Tromsø. Recap the match. Forrige kamp der Tromsø slår Sarpsborg 08-2-1, og det bra. For nå møter vi Alta lokal lag fra 2. divisjon, som en tøff motstand. For 3 av 4 har Alta klart å slå Tromsø, men vi slår Alta 1-0-2018. Og så tatt vi, jeg husker det var jo 2021-3-1. Men hvis Tromsø klarer for revansj, this time vi vinner 1-0 eller 3-0 eller 4-2. Da er Tromsø sikker billetten til åttendelsfinalen. Er dere klare, folkens? Tid for Norge-mesterskap runde 3. Alta mot Tromsø. Here we go. Der ja! Nei, stolpen! Kendare! Oh, søren! Dessverre, Alta Kiba gjør en feberedning. Men Bassi holdt på å sette ballen etter mål, men det gikk rett i stolpen. Og så kommer det tur, Kedari prøver på skudd, men så redder Alta Kiba. Men vi får corner. I det felte, gutta! Holder hvertfall skudd innover, sånn at det til får headet der etter mål. Der, ja. Men Alta klarerer den. Vi får ny corner. Ja, tidlig kom. Etter 5 minutter kommer det tidlig i gang. Det sånn jeg liker å se. Prøv å tørre å gå litt press. Prøv å skape flere sjanser i angrep. Så tar vi dette her. Bare fortsett å kjøre på, Tromsø. Vi har tro på dere. Heia, til! Og så... Nei, alt er klart, men vi får ball. Ja. Ja, vi får jo innkast. Ja. Nei, det er ikke noe mål nå, men... Det kommer sikkert før eller senere. Han har nesten skåret ballen til Joff. Men jeg så ut som han prøvde å slå innlegg, men jeg likevel ser det som en skudd. Det der kunne ha gått rett i mål. Da hadde Tromsø ledet 1-0. Ja, ja. Men vi tar det som en målsjans. Så jeg er sikker på neste gang en Malik Diop skårer, det er sikkert. Det var på tide vi skapte andre sjanse, for vi har ikke skapt sjanse når det var 5 minutter. Så når vi har 2 store sjanser så langt. Men vi må bare fortsette, forsvare godt, og ikke la Alta komme til målfeltet til Simon Thomas. Og sånn at vi tør å ta ballen med seg opp til Ange. Det det Tromsø må gjøre. Nei! Fuck sake! Stor mulighet for Tromsø. Tromsø skår mål med hodet, men Alta er redd av å streke. Son of a bitch, dude! Ja, det er ærlig en som går på skudd, men Alta header ball over. Men vi får ny corner. In the box, gutta! Nei. Alta har forklart. Sør nå! Det er bare fortsatt å jobbe! Den følger senere, så vi skår. Holy shit! Bassi! Snønn! Jeg trodde det skulle være en frispark til Alta, men heldigvis så var vi på ball. Bladiel! Nå må du konsentrere, gutta! Holy shit, dude! Ja! 1-0 til Tromsø! Daniel Bassi! Nydelig, gutta! Og der meg og Alfa på TV! Fantastisk! Og en flott målgivepassing fra Jens Hjertedal. Sender han rett gjennom til Daniel Bassi. Og så pirker ballen forbi keeperen rett i mål.
Genialt, det samarbeidet mellom de to unggutta. Det tenkte vi. Etter at ha skapt flere sjanser burde ha ledet 4-0. Men hei, vi leder 1-0, og vi tar det. Heia team! Juhu! Søren! Du kunne ha stått 2-0 der til Tromsø. Vegard Erlien. Ja, det er jo... Ja, det er jo en stund siden Erlien har skårt. Men det er jo ikke langt unna, så jeg er sikker på at Skjermen skårer mål før eller senere, det er sikkert. Men så lenge vi leder 1-0 til pause og prøver å skape sjanse i andre gang, da er det jo greit. Så det er bare å fortsette å prøve å kjøre på andre gang, sånn som dere har gjort det bra i første gang. Det er bare gønne på, Tromsø. Og til! Holy shit! Alta fikk sin første sjanse. Men heldigvis har vi god keeper i Tromsø, Simon Thomas. Kanadier-keeperen. Var flaks ikke Alta skårte, for ellers hadde stått 1-1. Men nå har Alta fått corner. Det er ikke rom, gutta! Faen, Alta har ball. La gå! Utspill til Troms. Nå er det viktigere at ikke la Alta få muligheten, for ellers så kommer det Alta selv hardt ræva på oss. Da har Alta startet best i andre gang. Vi er nødt til å ta tilbake kontrollen. Og så bad det var i Malik de og måtte forlate banen med fikk et strekk, så inn kommer Jesper Robertsen. God bedre Malik de og... Goddammit. Kjemperedning av Trigge med en beinparade. Kjempesjanse Tromsø, men dessverre Mats Trigge keeper til Alta redden. Og forresten, han er fortsatt lånt fra Tromsø. Just so you guys know. By the way, again, just let you guys know. Mats Trigge er fortsatt lånt fra Tromsø. Så kanskje håper jeg at han kommer tilbake i Tromsø for ny mulighet. I hope. Han er jo fortsatt solid keeper. Og tilbake skulle si var at Søren hadde ikke stått 2-0 der. Vi kunne ha ledet 3-0 eller 4-0. Men det er bare å fortsette å ta vare på mulighet. Prøve å skape sjans. Og holde Alta langt unna til målfeltet til Simon Thomas. Sånn at vi beholder ledelsen. Hale i land med seier. Heia til! Vi har tro på dere, gutta! Kjør på, boys! Søren! Goddammit! Kjempesjanse Tromsø. Med nok en gang en febrenning av Alta-keeperen Mats Trigge. Flopp passning av Ja-Pate, så det kommer spurtenes fart. Legger inn lurpassning til Tromsø-spillere, men dessverre... Det blir ikke noe 2-0 der, men godt angrep av Tromsø. Det er bare å fortsette å gjøre bra innsats siste 8 minutter nå. Det er bare gønne på, gutta! Sånn at vi har i land med seier og sikre billetter til åttendelsfinalene. Come on, boys! It's showtime! Woohoo! Ja da! Vi fikk revansj fra 2021 der vi tapte 3-1, men der er kampen slutt. Alta 0, Tromsø 1. Vi er videre til åttendelsfinal. Herregud, for en nervøs og spennende kamp. Ja, vi hadde jo 5-6 store muligheter vi kunne ha skåret flere mål, men overall, vi vant 1-0, seier, og vi møter Bodø/Glimt i åttendelsfinal. Aspira. Der skal Troms håpe prøve å ta gode marginer på Aspira i åttendelsfinalen i couple weeks. Så nå skal Troms også ta med seg gode marginer på søndag eliteseriekampen mot Ålesund. Det er det som er planen. Så det er bra spilt av Troms. Flott mål av Daniel Bassi. Bra passning fikk av Jens Hjertedal. Håper det fortsetter mer sånn av de to og de andre Tromsø-spillere.
Sammen kan Tromsø klare å få til med Nordnes Paris-magi. Hope you like the video, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe. Dette er prosjektet jeg sier. Ses neste gang i neste video. Øya til bord!